Jakobi, hallo, ja. Hallo, ja, hvem er det som ringer? Hei, du, det er fra politiet i Molde. Hei, hei, politiet i Molde. Hei, sånn. Du fikk en sms som du hadde sendt i går. Ja. Det var litt, det var litt vanskelig for meg å komme i gang i dag på grunn av noen avtaler jeg har gjort. Ja. Så er det... Skal til tannlege, eller? Ja. Og så er det... Jeg har en avtale, jobbavtale da, vet du, i dag. Og så var det litt vanskelig å få en advokat å stille på såkalt varsel. Ja. Så jeg trenger litt mer tid. Ja. Når, altså, hvor lang tid trenger du da? Er det sånn at du trenger det senere i uka, eller? Kunne du klart det senere i uka? Ja, det ble jo, nå blir jo det her en kjempegreie, vet du, med advokat og fullpakke da, vet du, før jeg kom her. Så... Og jeg må få, jeg krever å få filmet hele greia, da. Det har du dessverre ikke lov til å gjøre i politiavhør. Det blir tatt opp på video og lyd for nettopp rettssikkerhet. Så det har du ikke lov til å gjøre selv, dessverre. Ja, jeg må snakke med advokaten min først om det her nå. Det kan du få lov til. Ja. Det kan du selvfølgelig få lov til. Og så har jeg tenkt å, ja, kanskje jeg bare tar så og ring tilbake, eller sende en sms sånn som jeg har gjort, da det funker nå tydeligvis med sms da. Ja, det kan du, ja, bare ringe eller sende sms du, så skal vi svare. Ja, hvem er hun, det menneske som driver å bryte inn i hver samtale i bakgrunnen, så snakker litt annerledes? Ja, Tuva heter jeg. Ja, nå er det andre gangen du bryter inn i en samtale mellom meg og en annen politimann, og du presenterer deg fortsatt ikke. Tuva, hva en slags rolle har du oppi det her? Nei, jeg jobber på politistasjonen her også. Tuva vet hos etter jeg. Ja, er det du som har anmeldt det her, har lagt inn anmeldelsen da? Det er politiet som anmelder dette. Ja, det er ikke enkeltpersoner i politiet som gjør det. Nei. Nei, men det var noe greit å få vite hva du heter da, Tuva. Jeg synes du oppfører deg veldig uprofesjonelt. Og som, politi, som politimann, ja. Eller kvinne da. Men, du har sittet og... koordinere saken, så var det for hun å spørre litt på noe. Det var det for. Ok, ja, men da vet jeg det. Jeg var ikke klar over at det var flere som hadde samtale med meg samtidig. Så nå vet jeg hva mot Tuva er. Men jeg skal, sende dere en sms så snart jeg nå er klar med advokat og den pakken som jeg skal ha med meg. Ja, fint det. Og så får, får dere ta det med advokaten min, hva jeg har lov til å ikke, når vi kommer. Ja. Mm-hmm. Takk. Ja. Takk skal dere ha, Andrea. Ha det bra, Tuva. Ha det. Ja, hallo, ja. Hallo, ja. Er det KB? Ja. Hei, Sande. Jeg er fra politiet i Molde igjen. Hei, jeg er fra politiet i Molde. Du, nå er vi litt sånn, prøve å være litt service-innstilt her. Men litt utenfor det som du sa, at du skulle til tannlege Kristiansund. Ja. Jeg snakket med politiet i Kristiansund nå, ja vel? Og de hadde faktisk kapasitet hvis du heller ville komme dit, med tanke på at du bor på Averøy og du skulle til Kristiansund. Tusen hjertelig takk. Hvis du ville komme dit. Ja, tusen takk. Det har vært kjempebra. Ja. Det passer veldig bra, sier Mohammed, som er folk og sånn. Ja, passer det bedre? Ja. Ja. Er det sånn at du tror at du kan møte der i dag, eller? Nei, jeg må fortsatt skaffe meg advokat. Ok. Jeg er på Kristiansund politikammer nå, og politiet her i Kristiansund sitter og hører på det han snakker nå. Ok, så hvis jeg bare gir telefonnummeret ditt til den personen i Kristiansund, så kan hun eller ringe? Ja. Hallo, du har kommet til skranken. Jeg står her i skranken i Kristiansund. Ja. Og så lurer vi på hvem man skal snakke med her da, hvis man får lov nå å snakke med noen her. Ja, han tok om en som heter Camilla Råke på Grimvakta. Det er jo Camilla kommet tilbake i dag, Hoda. Ja, ja, vi snakker akkurat sammen på telefonen. Ja, men da skal jeg se om jeg finner jo Camilla. Ja, så fint. Ja, greit det. Kjempefint. Takk, ja. Bra. Greit, hei. Ja, tusen takk, ja. Ha det bra.